Her var det jo fin Halloween-stemning. Det var ingenting. Det er jo bare mørkt og trist og elendighet. Ikke noe. Jeg tenkte jeg skulle bare gå film. Det er jo ikke noe spooky-spooky her, men nå har man gått bare og filmet litt likevel. Skal man gå et stykke? Nå skal man prøve litt annen pysene. Herregud. Nå prøver jeg å gå. Sånn er fine spoke, spoke, ja. Kom sammen. Forhåpentligvis. Og jeg tror han finner på noen ting som er skummelt. Haken har lagt det. Haken har lagt det, jeg tror. Det er Halloween, så det kan være litt bråk overalt. Nå tåler vi noe. Det var en skikkelig grisferd. Så jeg gikk over det så fann. Står det liksom. Nå må jeg slå av imens, her så. Jeg regner for kameraet mitt ut. Så da må jeg si, jeg lå for grense igjen. Det var ikke mørke, det var noe av det, det var mye som mørte.
Det ska jag. För det är Halloween. Det är uppgjort. Det är absolut ingenting. Nu vill man så minna mig om Halloween. Jag satt där jag bara kom till smågård. Herregud. Shit, det är det jag har. Lite. Och det var så. Kul. Jag ska inte filma mer och så. Det är ju kika här då. Ska vi titta av. Det här kanske har varit lite kult då. Det är inte något av. Creepy, men det är creepy. Halloween creepy. Не помогает.
Lite tompen brenner ut. Det var litt hit da. Lønneplassen kanskje. Thank you.
egentlig. Bare fullt av stein. Skulle nesten ta gir på en kvalitet her i dag. Kom lukk. Litt mer nå. Ja, råstein. Nå ser vi det. Kumlok. Det er så mye, så ingenting. Den sitter fast. Den er stik her. Sitter fast ut. Dette er også stein. Herregud. Finner absolutt ingenting her om. Nå er det rak omlokk. Det var litt kumlokk. Skal den gang. Så vann på kameran etter hvert. Nå,
tidig som det var noe rart her. Det ingenting. Jeg har nesten ikke med den, altså. Det regner jo sånn at. Det glittre. Det var helt... Ingenting. Absolutt ingenting. Det er bare kommet ikke der. Nå må jeg se. Ingenting er så litt. Det
Det var innkjøp all slags. Kvinkler og kroner, hva vet jeg. Så bøtt av begynner å søke på ut. Det er rart det. Jeg gjør for noe så kjønne her nå. Stopper noe på her du er nå. Han blåser seg inn på. Her slutter det å liksom. Ok, folkens, så fant jeg jo ingenting. Her er kumlokket. Svært i et kumlokk. Ja. Det er litt så dumt å holde litt glitter. Ja vel. Foran å bare slå av kan jo gå. Og litt. Siden at det er halloween. Søk bra ut. Nå begynner jakka mi og alle boblekoppa er jo søkka ble ut. Herregud. Det er jo stopp. Det er sånne innringer her, tror jeg. Hold da her ut nå. Se innringer her ut. Ja. Det er vanskelig, liksom. Det kunne gå til meg, da. Se bra ut, det. Så det er så. Flipper.
Det er like bra så. Egentlig så tar jeg nå bare å slutte av her og nå. Her har jeg nå gjort det mange ganger. Det var mye lys. Ok, folkens. Nå bare slå av. Kameraet mitt så bløtt. Men nå tåler jeg heldigvis vann da. Det jo på grunn av. På grunn av at det ja, det som det tårvann. That's it. Så snakkes vi, folkens. På neste film. Lik. Så blink. Kjære. Og det sykkel. Ja. Oj, här står på varan. Ja, det ser så ut. Stund. Nej. Nei, men jeg får nå bare stå og slå av. Skal jeg si på neste film. Andpusene. Herregud for en kondis. Ok, folkens. Ha det bra.